heter Are Bartland. Gjeng på TIP, 16 år gammel. På TIP så gjør vi jo alt innen mekanisk. Skru og dreie og reise og elektro innen det faget. Trives veldig greit der. Jeg heter Gunnar Kvåle og vi går på bygg. På bygg så gjør vi masse forskjellig. Vi gjør alt fra å hjelpe vaktmesteren ute i gården her. Og ja, bygger mye litt rundt forbi, hjelper mye. Så vi er innom masse forskjellige yrker. Det er veldig gøy. Hvordan trives dere på Hornnes da? Jeg synes i grunnen er trist at jeg må forlate det for å gå neste år. Du synes det? Ja, jeg gleder meg til et nytt år her på Hornnes. Og for det er så veldig greit miljø. Alle kjenner alle. Det er ikke noe sånn mobbing og... Jeg heter Lena, 18 år, og jeg er på studiespesialiserende på Hornnes VGS. På studiet så sikrer jeg meg en sikker utdanning, og det gir meg mange muligheter i fremtiden. Jeg lærer nyttige ting som jeg kommer til å få bruk for senere i livet. Og Hornnes er en liten skole, så det er veldig bra miljø, og vi får veldig bra oppfølging. Og det er jo et veldig godt sammensveis. Hei, jeg heter Caroline, jeg er 17 år og går på helsefaglinja. Det er noe jeg anbefaler alle dere til å gjøre også. Det er en linje som er veldig sosial. Du gjør mye annet enn å bare sitte på rumpa hele tiden, fordi det er så mye praksis. Du blir kjent med mange forskjellige alderstrinn. Du lærer så mye generelt som du egentlig burde kunne, men egentlig ikke tenke over. Og det beste av alt, du skal på klassetur til Spania. I know the story of your life. Through winter storms and summer skies. There was a time when you were young and free. So let's go back to the beaches.